Ja, da er vi tilbake her fra Bergen offentlig bibliotek med første timen av. Det vi skal se på denne gangen er Mosaic, som dere ser på skjermen her foran oss. Dette er jo en av de nominerte til bibliotekenes spillpris. En av de 8 som er nominerte. Hvis dere lurer på de 7 andre, så er det jo bare å gå inn på bergenbibliotek.no/spill/bibliotekenes spillpris. Der står alle som har 8 sammen, pluss at det er en liten oversikt over juryen og deres begrunnelser og hvem de er og sånne ting. Så det er absolutt verdt å ta en titt der. Jeg heter Lasse, og jeg er ikke alene. Jeg har med meg Helene. God dag. God dag. Har du spilt Mosaic før? Nei, men jeg gleder meg. Ja, jeg også. Ja, nei, vi har jo allerede sett på et annet spill fra samme utvikler i dag, har vi ikke det? Det er ikke i dag, men... Ja, for det er Magnus Sleep, er det ja. De som har utviklet det? Ja. Så det var vel sent i fjor vi så på Magnus Sleep, og ja, det er jo et spill jeg har spilt igjennom før vi spilte det på første timen av. Ja. Så jeg er ganske spent på dette spillet av Quail Bite. Ja, ja, vet du hvor tid dette kom ut i forhold til Magnus Sleep, og hva som var først og etter og så videre? Dette er det nyere. Jeg husker ikke helt når Magnus Sleep kom ut, men Mosaic tror jeg kom i 2019-2020. Ja, jeg er rimelig sikker. Vi i bibliotekene fikk jo koder til disse her, til Mosaic rimelig nylig. Så det må jo ha kommet, blitt sluppet rimelig nylig også, tenker jeg. Ja, men det er jo ikke bare deg, Helene. Jeg har også med meg Lene her. I dag, Lene, er det du som har kontrollen her. Og hei, forresten. Hei. Har du spilt Mosaic? Er du kjent med det? Nei. Det er en helt ny opplevelse. Nei. Fikk du med deg når vi står og møter Magnus Sleep? Nei. Ja, du har noen hjemmelekser når du kommer. Ja, så skjerper meg. Ja, det er absolutt. Men vi får ta og sette i gang med en gang, for nå er jeg også veldig nysgjerrig. Jeg er ikke kjent med det der. Vi tar og styrer over alt som har skjedd tidligere. Sett i gang et nytt spill. Sånn. Forløpig er det veldig vakkert. Altså det rette linjer og fine farger. Og det er dette som handler om et kontorlandskap. Er det derfor han skal inn i The Cubicle? Det er fullt mulig at det er noen dobbeltspill på ting. Jeg føler det er noen metafor allerede at han, liksom, han synker inn en kube i avgrunnen. Fine med lyslinjer. Like at han har dad bod. Oh. Har ikke vi alle vært der? Katja, dad bother, sier. Nei, telefonen, vekkeklokken ringer, og du slår til han. Ja, hver morgen. Hva er det for noe? Oi, jeg har meldinger. Oi, fra mamma, hei, mamma. Det er glede. God morgen, lille venn. Jeg vet ikke om du rekker hjem til pappas bursdag. Glad i deg. Det er jo en litt koselig melding å få om morgenen. Ja. Hvordan går jeg her, venn? Brukeren Blipping fra himmelen har invitert deg til å spille Blipp-blopp. Bli med på moro i dag og la deg få bløffe. Nei. Ok, hvis du ikke vil svare, det er helt greit. Jeg kommer ikke til å holde og prøve å holde dette vennskapet i livet hvis du ikke vil legge inn litt innsats selv. Greit. Ja, hvis du ikke vil spille Wordfeud med noen, så da går det dårlig, vet du. Blipp-blopp. Kan jeg spille Blipp-blopp? Oh, yes! Spill i spillet! Yes! Blipp-blopp-blopp-blopp! Er det dette her spillet du skal trykke? Ja. Yeah. Blipp-blopp! Oh. Er dette en metafor for livet? Hype! Yeah! Woohoo! Ok. Hadde jeg flere apper? Nei, jeg har trenger bare blipp-blopp. Hva skjer? Ah, konspirasjonsteorier. Oppgjør mot gateartister. Jeg føler at hverdagen hans er veldig gjenkjennelig. Ja. Så langt. I alle fall når det kommer til hva som står på nyheten hans. Ok, vi får komme i gang med dagen. Men det som jeg synes er urealistisk så langt, så klart er at han gikk fullt kledd til sengs. Det er jo, da blir man svett og ganske dårlig. Men også at han sitter og leser mobiltelefonen sin i sengen, og ikke på do. Det er veldig urealistisk. Så langt, hva inntrykk har dere av verden her, spillverden? Litt grå, litt sånn trist stemning så langt. Ja, ingen musikk. Veldig muted alt sammen.
veldig svart-hvitt base da. Det er jo farger, men det er jo veldig blekt. Det er ingen måte å speede opp tannpussingen på. Det er ingen knapper som gjør noen forskjell på. Styrer du tannpussingen nå, eller gjør han det selv? Han gjør det selv. Det synes jeg du burde lagt til, at du fikk lov til å pusse tennene. Ja. Bruke den der stikken på kontrollen til å pusse frem og tilbake. Den minst hydrerte tannpusten jeg har sett i mitt liv. Er du flink til tannpussen, Helene? Det er sånn elektrisk som forteller meg når jeg er ferdig. Ja, er som blip-blopp. Han ser selv fornøyd ut. Nei, jeg tror ikke det går så bra. Nei, jeg tror han burde snakke med. Oi, du har fått tekstmelding. Ja, men... Y? Det er den trekanten. Vi har en PlayStation-kontroller, men maskinen sier at vi har en PlayStation-kontroller. Det er en Xbox-kontroller. Ok. Hva sa sjefen? At jeg må komme på jobb. Oh god. Akkurat hva man trenger å høre om morgenen. Kanskje du sitter på do? Nei. Det var en veldig stor do til en så liten rumpe. Det er sant. Men han har også veldig, veldig lange bein. Spar på strømmen. Ja. I disse tider, ja. Helt sant. Generelt sett er det også bra, men spesielt i disse tider. Ikke bare... Altså, hva tenker dere om husdesignet, om leilighetsdesignet? Altså, gikk IKEA tom for farger, liksom? Ja. Oh god, alt er jo kjipt! Å, men du kan få en app, da. Ja, det er sant. Jeg skanner meg en gang, herregud. Knytt deg til app-greiene, yes. Blipp-blopp. Får du en ny app? Hei! Nå er jeg også blank. Hei. Vi er minus 35 kroner i... Vi må jobbe. Men jeg får 170 i lønn. Jeg må tydeligvis slutte å kjøpe kaffelatte. Ja, Coffee Express, ja. Det koster bare 1,99 her nå. Ja. Det er jo ikke en av de største utgiftene. Oi, nå har jeg fått mer. Hva telefonen min vil? Har jeg fått melding? Nei. Jeg tror det bare lyder for at du legger den fra deg. Ok. Det er bare i at du kan finne den frem, tenker jeg. Ja. Oi, kjøleskapet, det har du noe? Det er noe melk der. Hei! Cheesy! Det vil jeg tydeligvis ikke ha. Kan jeg ta paraplyen min? Ja, jeg tror det er lurt å ta den med. I hvert fall hvis han bor i Bergen. Men paraplyen forsvant. Ja, jeg tok han med meg. Har du tid til å sitte i sofaen? Nei, kanskje han bare skal gå på jobb? Jeg tror det er bare skal gå på jobb, altså. Vi er minus på kontoen. Ja. 707, da bor vi i 706, tenker jeg. Det var en stor dør. Jeg er en stor mann. Sant nok. Det er bare hodet som er utrolig lite. Altså, jeg føler han har alt på midten. Altså, det er en veldig gjennomsnittlig norsk mann, dette. Ja. Tiny head, tiny feet, giant ass. Jeg vet ikke hvorfor jeg får... Altså jeg får sånne assosiasjoner, altså, den type britisk stereotyp her, den stedet, føler jeg. Jeg føler at jeg har sett sånne britiske avbildninger av mennesker på et tidspunkt. Jeg er ikke helt sikker på hvor det er, ikke? Ouch. Jeg likte at de gikk vekk fra den. Ja. Må du trykke på knappen, kanskje? Nei. Må jeg trykke på noe? Ikke. Kan du trykke på noe? Ah, ja. Ikke se på meg. Er det du som ser nå? Ouch. Ja. Jeg tenkte kanskje jeg kunne spille blip-blopp i heisen, men jeg tror det var litt tid. Men var det du som ventet deg mot de folkene? Ja. Oh, og de bare, ikke se på meg. Dødsbra. Hvor mange bor i denne blokken? Wow. Det er en sånn her... dette her, jeg føler at det er en metafor for limbo, eller noe. Du lever ikke, du eksisterer. Er dette jobb? Det er i hvert fall ut. Det er ikke nok flammer. Og skrik. Verden må bare laste inn. Please wait. While the world is rendering. Oi.
Okay. Så du skal mine bitcoins? Ja, tydeligvis. Hold... Den nederste. En kryss. Eller kanskje det er runding. Ok. Det var den nederste, og så dra opp. Bra jobb, ansatt. 9-7-8-0-6-7-4-4-3-0-0-0-6. Vi er bare tall. Vi er ikke en person, vi er bare tall i det store systemet. Hva vil han ikke? Og la henne dra sidelengs fra utenden for å ekspandere og lage flere utkanter. Uthenter. Og kanskje du er nødt til å gjøre det lengre nede? Dette var litt dårlig forklart. Kanskje du må trykke på trekanten inni? Trykk på A, dra sidelengs, og slipp A, jeg vet ikke. For der gikk det opp, liksom. Ja, kan du nå trykke og trekke? Kanskje du må gjøre det blant nede, at du gjør det til sidene nå? For det ser ut som han ikke fyller seg opp skikkelig for en annen grunn. Enten ble det viser dårlig, eller så dette her litt rart forklart. Kanskje det er meningen at du skal være dårlig på det? Ja, det representerer hans arbeidshverdag. Du virker som om vi skal dra bort her. Ja. Og så gjøre noe greier. Men kan du klare å fylle opp den dingsen raskere på en måte med å trekke opp noe greier? Trekke opp den fra den under? Kanskje du skal bruke noen av de andre tårnene til venstre og høyre? Så bare ta pekeren mot venstre nå. Helt nederst. Ytterligere, ja. Uproduktiv bruk av ressurser registrert. Jeg klarer ikke å bevege til noen side. Bare sånn. Ja. Så bruker du den plussen der. Og så skal det være et pyramidespill. Og koble videre opp da, gjerne. Ja, eller skrått til venstre, kanskje. Ja, for nå kan du koble sammen de to. Okay. Vi konsentrerer ting her, ok. Hei! Nå går jo alle ressursene oppover. Så må du sikkert bygge utenfor denne på en eller annen måte. Okay. Det er jo veldig fint at jeg liker jo sekskanter. Så jeg setter jo pris på dette visuelt, men gameplay-messig virker det frustrerende så langt. Flere. Et ledelsen. Åh, like før. Kan du utvinne mer? Føler dere dette representerer deres arbeidshverdag? Mm. Veldig. Sånn symbolsk. Ja, du trenger flere, så liksom. Det virker jo som interessant. Det kan være et interessant puzzle game dette, da. Mm. Men jeg vet jo ikke hvor komplekst det blir etter hvert. Så langt ser jo det rimelig lite komplekst ut, for du trenger bare å bygge flere ressurssamlere.
Og så lenge liksom du har noen så samlet, så går det raskt nok at du får framgang raskt nok. Poenget er at man når cirka samtidig, slik at jeg forstår. Ja. Sånn at ikke den der progresjonen forsvinner i mellomtiden. Det er der pøsselen ligger, tenker jeg. Ja. Og den må fylles opp sikkert av mange. Nei. Kan du gå videre oppover? Se litt høyere oppover? Nope. Men nå går alt opp her. Ja da. Se på siden. Alt det tunge arbeidet du har gjort, bare glir inn i ledelsen. Og du får ikke noe på helst måte. Leverer til kontroll. Til deg du er et bas. Får du inn 135 kroner? Checkmark! Hele din eksistens er blitt validisert. Tenk hvis jobben din bare var å spille det spillet. Det skjedde meg ganske raskt. Så jeg hadde følt at jeg hadde falt ned i innsjø. Mm. At jeg hadde druknet i hverdagen. At det var grått, lyseblått. Det er vanskelig å vite med sånne spill hva, når du kan kontrollere, når du bare ser på en scene. Men så langt i dette spillet, så er du altså det eneste som jeg får ut av det, altså det er jo ingen fortelling, sånn sett, det er liksom bare en stemning, en sinnstemning. Altså, når jeg skal få den opp, så må jeg liksom sånn, dra den opp. Ja. Det er åpenbart en person som ikke har det bra. Mm. 14% mindre effektiv enn en gjennomsnittsansatt, og 38% Nils! Nils! Les selskapet sine kjerdeverdier .pdf en gang til i kveld. Ok. Lenge siden har du vært borte i et tereskål, ja. Oh god. Kan jeg få spille Lipplopp? Åh, oh, klarer vi level 3 i dag? Yeah, let's blip it! Come on, trykk, Lene, trykk! Hey, hør deg! Joy in the blip! Yeah! Okay. Er det gameplay, kanskje? Det beste gameplay jeg ser litt. Ja, nå skal vi på lyset. I'm blue, da-ba-di-da-ba-da. Ah, du må rette på slipset. Må ikke være slouchy. Men ja, han har vel en eller annen kjip kontorjobb, dette. Dette her, der man er oppe, hvis man går på Studio Bay, kanskje? Da får du sånn figur. Så må du ta heisen med folk som ikke gidder å se på deg. Ja, kanskje. Jeg føler at øynene hans er rimelig sjeleløse. Mm-hmm. Det hjelper jo at ansatte altså, øynbrynene hans er jo også veldig... Ikke til stede? Ja. Passive. Altså, det er jo litt som en sånn stillhetssimulator, men ikke en positiv type stillhet. Nei. Du kjenner jo sånn at personen som sagt sånn, for ikke har det bra. Ja. Jeg tror kanskje ikke dette er spillet du burde spille hvis du allerede er deprimert. Nei, absolutt ikke. Det er nok ikke et feel-good-spill dette her. Men det er jo en god social commentary, kanskje. Hei! Hei! Så vi begynner å se fisk i vasken din, så hallo? Snakker med... Du ser trøtt ut i dag. Nei, egentlig ikke. Ok. Når gullfisken begynner å fortelle deg ting, så... Hvorfor er du her? Det var ikke akkurat det spørsmålet jeg tenkte på, men... Du må jo jobbe for å holde deg, du trenger pengene. Nei, jeg vet ikke. Ok, fisk. Hva er det til moren din? Ja. Åh, hva vil jobb da? Ja da.
vennlig på. Og er du forsinket allerede? Må du rett på jobben over morgenen? Ok. Og jeg kunne spyle den her i do, det merker jeg ikke før det var for sent. Nei, vi tar med oss glitterfisken på jobb. Ja. Så klart. Å nei! Så fikk jeg så mange regninger siden i går. Jesus Christ. Nei, bare kom deg på jobb med en gang, vi har ikke tid til det. Nei, jeg må sjekke av banken. Å nei. Nei, bare kom deg på jobb med en gang. Ok, greit. Du har ikke råd til frokost. Hvordan klarer du å få den figuren uten å spise? Jeg vet ikke. Jeg tar med meg paplyen. Det er lurt. Jeg lurer på om hvor mye, altså nå står det at altså, inntrykket jeg fikk var at i går kom det for sent, i dag kom det for sent. Mm. Er det noe du kan påvirke, eller er dette bare en del av fortellingen? Vil du alltid komme for sent? Det lurte jeg også på om, hvis du, når du kommer ut av sengen, bare går rett til døren. Spider den rett til jorden. Ikke spill blipplopp, liksom. Blipplopp er roten, ikke pust tenner, ikke rett på slipset, alt det der. Rett på jorden. Vi prøver det i morgen. Vil det ha en påvirkning? Kommer vi i pluss? Slutt å få sånne trusler fra jobben. Å, oh, det er kollegaen. Nei, vennen din som ikke ser på deg. Hei, folkens. Jeg liker en lydeffekt. Men nå kan du spille. Hei! Life's worthwhile. Jeg kjenner jo assosiasjonene, eller sammenligningen mellom dette spillet her og mitt barn lever på det hverdagslige. Galskapsbonus pluss 35%. Let's go! Og jeg kan spille på telefonen mens jeg går. Oh, sweet! Da kan du minmakse. Det er jo realistisk i så fall. Se der, ja. Men han har vennen klaget over at du ikke spilte sammen med han. Mm-hmm. Jeg har ikke sett noen indikasjon på at han spiller. Eller hun. Nei. Så det, jeg tror det er at de bare... De ville jo ha meg med på et terrestrådlig og sånn, så kanskje det var det de ville egentlig. Jeg tror det var annet. Ah, ja. Nå la jeg vekken automatisk før jeg skal på jobb. Ja, men det var jo godt at man klarer å gjøre det selv om du er i galskap. Men dagens råd her fra oss i første timen av er at hvis du har en venn som du ikke snakker med på lenge, som plutselig ringer til deg, og har lyst til å selge deg noen terrestrådlig, så kan det være en god idé å revurdere... hvor autentisk denne personen ønsker at vennskapet dere skal være. Åh. Får du gå til jobb i dag? Ja, jeg har også bare teleportert deg i dag. Må jeg tydeligvis gå. Kan du takle han som går ved siden av deg? Nei. Tror du at du er selv litt sloppy ut i forhold til deg? Ja, jeg har ikke jakke. Men det er ingen andre knapper som gjør noe annet enn telefonknappen min. Akkurat som i virkeligheten. Ja. Åh, for koselig du er. En liten venn. Enda ser jeg bak meg. Tror du jeg egentlig skal bak meg? Tror du noe? Oi, nei, sprus. Ikke si at de spruter på deg. Å, han ventet. Det var noe hyggelig. Nei! Wow. Du, selv. Kan du jogge? Nei, det er ingen knapper som gjør noen ting. Det er bare telefonknappen. Jeg kan spille blipplopp og lese meldinger. Å, ja, men der var det en fin blomst. Kan jeg bli påkjørt? Oi, det er en sommerfugl. Ja, nå er vi for sent uansett, så. Ja. Og ingen andre ser sommerfugl. Er dette en metafor for... Nå styrer jeg sommerfuglen. Det er da du vet at du er the chosen one. Mhm. There is no sommerfugl. Det er en lekeplass. Sommerfuglen flyr veldig sent i. Ikke rart vi kommer sent. Altså, jeg føler han her personen trenger psykolog. Altså, det tror jeg, men han har jo... Han er deprimert definitivt, men tror du han også har ADHD, liksom? Jeg tror at han har han hallucinerer og så videre. Nei, sier du. Det er at det er fisken i vasken. Altså, det er jo som tatt ut for virkeligheten. Nå må du ikke komme her, kom her. Å, oh, nei. Jeg ble tatt i bilen. Nei, det gikk bra. Nei, det gjør ikke det. Jo, det gikk hit. Ok.
Altså, jeg ønsker meg en sånn sprintknapp. Ja, det er, altså, det er, Norge er veldig flink på en ting, og det er et eller annet veldig tregt minutt for minutt. Ja. Sommerfuglen, programmaskinen, minutt for minutt. Hva tror du sangen handler om? Sommerfuglen. Jeg tror han handler om tortellini. Ja, for dere som har fulgt med på denne livestreamen som har gått over flere puljer i løpet av hele denne torsdagen, så har jo dere fått med at vi har snakket med tortellini tidligere. Det var når vi prøvde den lengste reisen, som da er et av de andre spillene nominert til bibliotekenes spillpris. Faktisk, selve avstemningen begynner den 1. mars, og den endelige vinneren blir kåret den 7. mai. Så for å stemme, så må du bare da gå inn på bibliotekets nettsider, eventuelt dukke opp etter arrangementene våre, eller komme her og sjekke den kule bibliotekenes spillprisutstilling, der det også vil være en stemmeurne du kan avlegge din stemme. De 8 nominerte som du kan stemme på står inne på bergenbibliotek.no/spill/bibliotekenespillpris. Der er det bare å velge sin favoritt. I'm gonna be the squash. Så langt er det en veldig variert gruppe med nominerte, synes jeg. Det er veldig variert. Det er lite overlapp når det kommer hverken til sjanger eller stemningsopplevelser. At her er jo helt ulikt noe av det andre jeg har prøvd. Ja, og selv, vi har jo da 2 spill fra Krillbite. Ja. Mosaik og Among the Sleep, og selv de, selv om noen ting kan kanskje liksom, dette med stemning er likt, men likevel det er en helt annen stemning. Absolutt. Men begge to har jo det, altså det er jo ikke det er ikke for fartsavhengige spillere dette. Nei, nei. Det tar seg det tempo den tiden det trenger, ja. Føler spillet. Ja, men det er likevel nei, det er veldig variert. Det er nei! Det er noe for alle, ja. I de nominerte. Det tror jeg nok. Ja, og det vi skal spille på torsdag om 2 uker er jo Oldboy. Mm. Som også er en av de nominerte. Og det blir jo også spennende, for det er jo igjen et spill som er dramatisk annerledes enn alle de andre i hvordan man spiller det, hvordan det er utført. Og det viser jo, det som er veldig fint med de nominerte, at det viser jo også en del av vidden, ja, ved norsk spillutvikling, med at det er så veldig mye forskjell. Det er liksom ikke bare det man forventer fra spill, liksom årets FIFA-klon eller årets Modern Warfare, Call of Duty-klon, den type ting. Mm. Det er en så utrolig stort spektrum. Allerede dette spillet her er jo et stykke under alfaveien når det kommer til hva man forventer når man tenker spill. Ja. Dette her er jo mer med en situasjonsopplevelse, en stemning, en sinnsopplevelse så langt, enn et spill, kanskje. Ja. Og så vil vi strømme det siste spillet av de nominerte i mars. Oh my god. Det var jo brutalt da. Hallo? Det var brutal slutt på sommerfuglen. Det kjente jeg var unødvendig. Vi har brukt så mye krefter på å få den sommerfuglen fremover. Det tok så lang tid. Det er som en metafor for livet. Men det er veldig fint at det er veldig vakker fremstilling av situasjonene sine, men også klart hvordan spillet er for ditt sted. Oi! Det er en rebell! Hva er det du jobber her? Det ser du ikke skiltet. Ja. Vi er allerede sent i jobb. Ja. Og sommerfuglen blir drept, og fisken sier det noe rart. Ut videre. Ut videre hva? Ja, for det er i bakgrunnen, det er det gridet fra jobben. Det er løpet siden jeg snakket om utvide. Du kan ikke ha meg gå forbi et skilt der det står ingen inngang, og så åpne døren når jeg går forbi og forventer at jeg ikke skal gå inn. Ja, det gjør det da. For så vidt. Da ble det plutselig litt cyberpunk. Plug me. Noen trenger flere ressurser. Dette har vi gjort før. Ja. Da er det en annen type rogue AI vi skal mate. Ikke sånn det våknet igjen.
periode. Det var masse ledninger på gulvet når de gikk. Ja. Men... Ja, ja. Jeg tror virkelig han bør, jobb, jeg tror virkelig han bør ta en tur til psykologen sin der. Han har åpenbart noen utfordringer denne dagen. Det irriterer meg at de andre kan gå fort, og jeg kan bare gå treit. Det er gjennom sikkert også et innlagt virkemiddel. Ja, jeg har en følelse at det er ganske som meningen. Men hvorfor har de sånn der en rulletrapp? Det er jo urettferdig. Fordi alle har det bra utenom deg. Alle gjør det bedre enn deg. Blow your mind out now. Blip-blopp. Kanskje du kan spille blip-blopp? Det er det reklame. Ja, jeg ser reklame. Vil du spille blip-blopp? Alltid. It will blow your mind. I trykker feil. Åh, nå er det nummer 5. Yeah! Galskapsbonus! Yeah! Let's make our city grow again. Build now! Men... Hva er dette? Sommerfugl! Jeg tror den vil jeg skal inn her. Der er det jo andre farger enn blå. Og nå er vi det for sent til jobb uansett. Følg hallucinasjonene dine. Gå ut i naturen, kids. Slutt å se mobilen og gå ut i naturen. Ja, legg ned blip-blopp. Åh, en saksofon, mann. Jeg trodde det var en McDonald's klovn. Loving it. Hvordan har han fått farger på klærne sine? Nå ble jeg helt sånn hallucinerende. Kan du danse? Kanskje. Nå trykte jeg på en knapp. Vinket han. Får du en ny venn, kanskje? Fyller sjelen din med farger. Sorry, sjef, jeg var litt sen på jobb, fordi en saksofonmann tok fisken min. Hvorfor ligger det litt lik der? Er det meg? Takk for at du tok meg med. Jo da, bare hyggelig. Hva skjer? Har du død? Er det et etterlivet? Tydeligvis. Moralen er vel da at hvis du har en kjip kontorjobb, så hør på saksofonen, ass. Love. Could this be the one? Jeg har ikke et sånn fremtidstinder. Hvorfor er ikke jeg fremtidstinder? Det er veldig urettferdig. Oi, du er bitteliten. Ja, nei. Nå kan du løpe. Å, nei. Nei. Det gidder jeg faktisk ikke. Det ble litt sånn hissig saksofon igjen. Jeg har hørt det. Men det er nok ikke noen saksofon hvis jeg ikke ønsker å ha hjertet. Hvor ble fisken min av? Hvor ble så stor den fisken han er, Tobias? Jeg føler at dette spillet her krever... Åh, nei! Jeg tror det var meningen at det skulle skje, for jeg hadde ingen forvarsel om at den foten kom. Jeg har skjått at dette er en metafor for arbeiderklassen. Ja, ja, det kan du si. Ja. Nei, sier du det? Har du prøvd yoga? Ja. Har du prøvd å sitere skolen? Ja. Skrelle meg av.
Har karakteren fått seg et navn der da? Nei, vi vet ikke navnet. Her kommer det i hvert fall noen... Ansatt 978 der. Ja, det er sant. Det heter han jo. Kan du endre vinkel eller? Hei! Så du lå jo bare kjedet i gresset. Og der var der du var i sted, han døde mann. Ja, så greit da. Så langt er det veldig surrealistisk dette spillet. Altså det realistiske er jo veldig deprimerende, men du, så er det jo den surrealistiske greien her. Men du får jo hele greien til å virke psykotisk. Synes jeg. Jeg føler meg litt psykotisk. Ja da. Slutt. Jeg prøver å komme på jobb. Det er en flygende gullfisk og saksofon man har blitt tråkket på. Det verste jeg vet er å være for sen. Spillet tvinger meg til å være for sen. Jeg ble stresset. Ja, for da spørsmålet, er det spillet som tvinger deg, eller er det at vi har gjort noe? For vi vet jo ikke hva innvirkningsmuligheter vi har på spillet så langt. Og det er ofte en utfordring med sånn opplevelse dette her. For det kan jo være at alt det vi har gjort er sånn som intendert, og vi ikke har noen mulighet til å påvirke det. Men det er også umulig å vite på første gjennomspilling, så da kan jo man sitte med alle disse ideene om at kanskje kunne vi gjort noe annet der, som man ikke vil vite før man prøver igjen. Jeg antar at jo større de trekantene er, jo mer gir de. Føler du at du har fått noe inntrykk av hvordan dette minigamet fungerer? Eller hvis vi kaller det minigamet, det er jo det som har vært gameplay i dette spillet så langt. Føler du at dette her er annerledes enn forrige gang, at du mestrer det på en ny måte? At du mestrer mer enn forrige gang? Det var litt lettere å... Ja, for det virker jo som om du har mer... Du gjør det mer fokus nå enn det du gjorde tidligere. Men så langt har ikke jeg, altså, du gjør jo ting som er mer med fokus. Men jeg vet jo ikke om det du gjør hjelper på en mer nyttig måte enn ellers. Jeg ser liksom ikke fordelene med å sette opp mange tårn. Nei. Men det kan jo hende at du har fordelen. Jeg bare synes det var litt gøy å bygge. Har du det gøy på jobben? Hva er dette for noe? Ja, jeg vet. Har du nok nå, eller trenger du flere? Kan hende jeg trenger flere. Ja, de tre kan sikkert det du må fjerne. Så jo flere greier det i veien, jo mer tid tar du å hente det. Men det er ikke det best bare å makse... Å nei. Nå vil ikke det at du skal bygge mer. Thomas. For mitt inntrykk av dette minigame her er jo bare at det er å expande i vidden til du har så mange ting du trenger, så bare bygger rett opp. Det er ikke som det er godt nok. Nå kan du oppgradere utvinneren din her. Hei. Sånn. Nå sender de ut flere, er det det? Ja. Flere, flere. Oi, hva er det der for noe? Er det en slam? Han nede, han røde. Ja. Hvor er han? Oh! Virus. Nei, det er jo jazzmusikk. Det er jazzmusikk som tar... Trussel registrert. Trussel er egenhet. Jazz som tar ressurser. Kanskje det er derfor du trenger å gjøre alternative ruter og sånt, for at jazzen ikke skal komme der og
til overarbeiderne. Du må mate milepælen. Ja, jeg prøver. Men det ser jo mye slemmere ut det du gjør, da, for det er noen store bokstaver du må gjøre, og liksom det er veldig sånn totalitært. Ja, det er jo noen hint til totalitært samfunn utgår. Ja. Du, det, er ikke, det er ikke noe særlig personlig frihet her. Liksom. Ja. Du jobber, du sover, det er det du gjør. Hva hvis du mater jazzboblen, kanskje da? Jeg tror det bare at han spiser opp. Drikker han ikke sant. Nå trenger han mer. Nå sender jeg alle ned her. Nei. Oh, ja, for de vokser tilbake, så du trenger liksom en viss styrke for å klare å gjøre de fri. Så det er en begrensning der, altså. Ok. Ja. Oi. Eliminert trussel. Det er litt slemt å eliminere jazzmusikken, da. Ja. Kan la den være i fred så lenge vi kan. Sånn. Det var det jeg manglet. Kommando. Venter vi bare på at alle de skal komme opp. Jeg er ikke sikker om jeg føler at minigame her hadde så mye det driv. Det ga deg mye. Nei. Mm. Men det kan også være. Nei, og du kan bygge inn den jazzmusikken sånn at den ikke klarer å bevege seg sikkert. Kanskje. For det er viktig å pakke inn jazzmusikeren i en boble. Jeg tror hvis jeg bare passer på at de blir kjørt forbi. Ja, men jazzmusikken er jo en trussel for hele samfunnet. Kan du hente mer ressurser, for nå virker det som du får for lite. Den er jazzmusikken som ødelegger produktiviteten din, altså. Jeg vet ikke hva jeg gjør med den trusselen. Du kan bygge den inn, tror jeg. Så hvis du bare tar og sender alle dingsene på den, så bygger den inn i en 6-natt. Og da klarer sånn å bevege seg ned. Sånn. Har du puttet den i fengsel? Ja, jazzfengsel. Der alle jazzmusikere hører hjemme. Hører dere noe særlig på jazzmusikk? Jeg hadde en periode i ungdommen når jeg var sånn alternativ. Ja. Var liksom alt annet enn det foreldrene mine hørte på var liksom, ja. Jeg har mitt inntrykk er at jazzmusikk er en foreldre, din musikk. Ja, nei, ikke mine foreldre. Ja, ok. Men er det noe som henger igjen der, eller har du gått helt til? Nei, jeg har ikke hørt på jazz på en stund. Du er på det formalistiske nå? Ja. Skal kjenne igjen. Hører du mye på jazz? På ingen måte. Men jeg er litt på progrocken, og det er jo litt jazzet det også. Ja, du går ikke ut i parken og ser på en saksofonmann, og at han tar fisken din. Og... Det er ikke jeg jo idioner, men. Det er en annen sak. Ja. Men det er ikke for musikkopplevelsen selv. Nei. Vi er for tode over vannet. Er det bra? Ja, med mindre du ønsker å dykke, så er det fint.
veier fra meg nå. Han er gullfisk. Han ble jo ganske stor. Ok, nå skal vi skjerpe oss, og så bare går det. Speedrun på jobbet. Glem paplyen. Glem jasma. Ikke les meldinger. Just go, go, go. Våkte du før vekklogget? Ja. Ta med deg. Ja da. Fint det. Skru den av. Sånn, speedrun. Go, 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 go. Vi kan se på meldinger og sånt mens vi går. Ja. Trenger ikke lys. Skal ikke bare. Åh, jeg må. Nei! Har ikke tid til lyset. Let's go, let's go, let's go, let's go. Skal ikke se på seg selv. Skal bestemme. Nei, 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 nei. Puss raskere. Speedrun strats. Pusser tennene i mørket. Dette her har vi mye å lære av, gutter og piker. Her kan vi spare mye tid i hverdagen. Strøm. Ja, penger sparer man også. Så kommer du deg tidligere på jobb. Du kan jobbe noen ekstra minutter. Sjefen blir fornøyd. Du får ikke noe som helst, men sjefen blir fornøyd. Alt er dystert og trist i verden, men pusse tennene, det er viktig. Går det an å gjøre tannpussen mindre dystert, mindre grått? Går det an å gjøre tannpussen skjene regnbuefarget? Ja, hvis du setter på musikk, kanskje? Ja, yes, tenker du. Ja. Og så kan du jo, i stedet for å ha en sånn psykotisk, depressiv episode der du bare stirrer ned i vasken, så kan du jo bare liksom smile til deg selv i speil og gå ut. Det er sant, men å smile seg selv til selv i speilet, det er, det noe dere ofte gjør? Oftere enn han her, jeg får. Ja, det er... Ja, klart. Hvor mange solstråler. Har vi tid til dette her? Det er koselig, han er fisken. Det er noe fete. Ja. Jeg antar at hvis fisken blir med deg, så ja. Skal vi spille den i to? Det er så svært. Legg den i lomma? Ja. Men jeg antar at hvis vi tar den i lommen, så blir vi invitert til en verden av magiske farger. Mm. Yeah. Så hvis du spiller den i to, så får du ikke jass. Å, herregud. Jeg lurer på hvem som tar disse regningene. Bare gå, vi har ikke tid til paraplyen. Hæ? What? Hva skjedde nå? Did we leave the Matrix? Jeg tror vi... Nå tok du paraplyen i hvert fall. Kan jeg gå ut? Jeg tror vi bøgget nå. Ødela i det? Eller det kan jo også være en sånn det skal være da, i spillet. Unnskyld! Det var ikke meningen. Det kan jo hende at det skal være sånn. Dette vet vi ikke vi noe som helst om. Hvis jeg skulle spire henne ut. Myntene kan du gi til jazzartisten, kanskje? Mm. Hvis du klarer å gå ut av leiligheten. Åpne. Nei, det er kjøleskapet. Kanskje hvis jeg går inn i kjøleskapet og reset seg? Niks! Nei! Altså... Det ser ut som du har snakket for mye med gullfisk. Altså. Det er bare én løsning, og det blir plopp. Ja. Du nå dømte den evig blip-plopp. Oi! Hva er det her? Oh! Wow! Hvorfor har ikke noen fortalt oss om dette før? Det er som en sikker klikker. Når jeg firer blips på før blip. Yeah! Blipping at the speed of light. For blops. Yes. Den lyden, når du holder på å gå opp i nivå, er den eneste lykkelige lyden i dette spillet. Det er jo ikke til det engang. Ok, men kan jeg fikse dette, liksom? Jeg tror med dette her, gutter og piker, at det er på tide at vi gir oss med Mosaic for i dag. Vi har nå kommet inn på en litt rar bug som de sikkert ikke hadde tenkt seg skulle skje. Hvordan dette kan ha skjedd, at hun har... Altså, nå skulle vi jo speedrunne at vi skulle komme oss på kontoret så raskt som mulig, og en typisk ting man gjør i speedrunning er out of bounds, som betyr at man går utenfor de planlagte rutene for å unngå en del zoner og sånt. Og det er jo typisk det du har gjort. Så du er allerede i gang med å planlegge speedrunning av Mosaic.
Så hvis du er en speedrunner og ser dette her, så har du kanskje lært et lurt triks du kan ta med deg videre når du er på jakt etter gullfisk og jazzmusikere i parken. Ja, så bare prøv å gå ut døra og ta et forplint samtidig, ja. Så ødelegger du spillet. Vi tror det der, altså breaking the game, det er jo det man gjør i speedrun. Og her ser dere den fine bakgrunnen. Men dette her har vært, Mosek, utrolig deprimerende og veldig, veldig surrealistisk. Hva tenker du, Helene? Ja, nei, er dette noe du vil prøve selv? Ja, jeg har tenkt til å spille det. Ja, ok. Er det på grunn av det du har sett deg nå, eller har du inntrykk for noe annet? Egentlig bestemte meg litt på forhånd, egentlig, at jeg hadde tenkt til å få spilt det. Ja. Men nå gleder jeg meg til å blippe og bloppe. Ja, hva med deg, Lene? Har du dette her så vidt, har det... Jeg sitter i gang av appetittene. Ja, altså, hvor ellers kan jeg sitte av blipplopp? Jeg lurer på om det faktisk finnes en blipplopp her. Det er sikkert. Jeg tror det kunne gjort hverdagen min mye gråere, og det er det jeg ser etter. For egen del så virker jo dette spennende også. Det er jo denne, typ, denne sånn melankolske konstante stemningen, er jo noe jeg er en sucker for. Mm. Så jeg synes jo at dette virker spennende. Og jeg tenker da at altså, han i Asman er jo et gjenri. Ja. Selv om du skal ha til å finne mye fine farger, det skal være fint, det er jo ingen til det positive. Men jeg tenker det er noe annen historie å få ut av dette spillet her også. Så jeg er absolutt intrigued. Autoblip. Hva vil det si? Kan du bare holde knappen inn, kanskje? Mm-hmm. Nå autoblipper han 4 ganger. Okay. I tillegg, så nå spiller han spillet uten at jeg er der. Opp til maks 2000 sekunder. Ja. Men ja, dette her har vært første timen av Mosek, ja. Som er et av spillene som er nominert til bibliotekenes spillpris. Hvis du liker Mosek, eller hvis du liker Blipplopp, så er det bare å gå inn på nett og se om dette her er på Steam for eksempel. Det skal også være på apps, tror jeg, passende nok. Oi, herregud, så mye penger. Hvis dere vil ha en simulator som viser det hverdagslige livet i sin mest realistiske form, så er dette her absolutt en verd opplevelse. Vi er spiltimer, eller i hvert fall halvveis spiltimer, med biblioteket, Bergen Amt Bibliotek. Denne gruppen er vi også prosjekt for bibliotekenes spillpris. Det er jo den rollen vi sitter her med akkurat nå. Og dette her har vært Mosek, som sagt. Vi får snakkes neste gang. Jeg heter Lasse. Dette var Helene. Takk for at du var med. Ja. Og takk for at du var med, Helene, som styrte blipploppingen i dag. Ja, umoralsk støtte med dem. Bra. Yes, men ha det bra.